Nå skal vi først se på gjennomsnittsfart når vi har todimensjonal bevegelse. Og da tenker vi oss at vi har et koordinatsystem med x-akse og y-akse. Og her er det meter på begge aksene. Og nå behøver vi ikke å sette på enheter her. Så tenker vi oss at vi har en partikkel som beveger seg på denne måten. La oss nå si at partiklen er her ved et bestemt tidspunkt som vi kaller for t1. Og da er posisjonsvektoren, det er den vektoren som går fra origo og oppover til det stedet her. Og vi kaller det for r1-vektor. Så tenker vi oss at litt senere, ved et tidspunkt som vi kaller for T2, så er posisjonsvektoren, det er den som går ifra origo og bortover til punktet her. Og den kaller vi da for R2-vektor, slik. Så R1-vektor, det er altså lik posisjonsvektor ved tidspunktet T1, og tilsvarende R2-vektor, det er posisjonsvektor ved tidspunktet T2. Og så er spørsmålet, hva skal vi mene med gjennomsnittsfarten ifra tidspunktet T1 til T2? Og vi skriver da gjennomsnittsfarten som V-vektor, og så en strek over. Streken betyr gjennomsnitt. Og legg merke til at farten nå, det er en vektor. Jo, det må være det naturlige å definere det som. Det er endring av posisjon dividert med endring eller økning av tid. Og endring av posisjon, det er den vektoren som går ifra dette første punktet og hit. Det er delta r-vektor, endring i posisjon. Og vi ser da at, nå tar jeg litt på kladd som vi visker ut etterpå, hvis vi tar r1-vektor og legger til delta r-vektor, altså den pluss den, da får vi altså denne r2-vektor. Og da ser vi at delta r-vektor, denne endringen i posisjon, det er lik r2-vektor minus r1-vektor. Så vi kan skrive her oppe at delta r-vektor, det er altså R2-vektor minus R1-vektor. Og økning, eller endring av tid, det må jo da være T2 minus T1. Slik. Og da kan vi bare fjerne den. Og dette, det er altså da posisjonsvektor ved tiden T2, det var den her, minus posisjonsvektor ved tiden T1. Det var det vi hadde der. Og så dividerer vi på T2 minus T1. Så dette er så å si definisjon på gjennomsnittsfart ifra tidspunktet T1 til T2. Så vi kan kalle dette for snittfart fra T1 til tidspunktet T2. Og vi kan til og med sette på en liten ramme på den her. Slik. Og vi kan
ta et eksempel på dette. Vi kan si at vi har en bevegelse, r-vektor av t, som er gitt som 2t, komma, og så minus t i annen, pluss 6t. Og vår oppgave, det er å prøve å finne gjennomsnittsfarten fra 0 til 4 sekunder. Altså, det vi spør etter, det er gjennomsnittsfarten fra 0 sekunder, ikke os, men 0 sekunder, til 4 sekunder. Det er det vi skal prøve å finne ut av. Da tar vi løsning. Og da må vi bare følge den her oppe. Vi får da at gjennomsnittsfarten, det skal være delta r dele på delta t. Og da tar vi altså posisjonsvektor ved siste tidspunkt, det var 4 sekunder, minus posisjonsvektor ved starten, det var 0 sekunder. Og så deler vi da på 4 minus 0. Legg merke til at nå er det vektorer over her, og tall skalar under brøkstreken. Og posisjonsvektoren ved 4 sekunder, det blir da 2 ganger 4 er 8, komma. Og ved 4 sekunder så får vi her 24 minus 16, og det blir 8. Minus, og posisjonsvektoren når vi har 0, det blir jo da 2 ganger 0 er 0, og det her blir 0, så det er 0,0, og 4 minus 0 er 4. Og den vektoren vi får her oppe, det blir 8 minus 0, det blir 8, og 8 minus 0 er 8, deler på 4, altså en fjerdedel ganger vektoren 8,8, og det er 2,2. Så gjennomsnittsfarten fra 0 til 4 sekunder for denne bevegelsen, det er en vektor 2,2. Og vi kan jo illustrere det. Hvis vi har 2, 4, 1, 2, 3, 4 her på x-aksen, og så har vi 2, 4, 6, 8 på y-aksen, så hadde vi altså at vi startet i origo, og etter 3 sekunder så var vi på 6,9. Dette er altså det eksempelet som vi hadde i forrige video, som begynte å gå nedover i en sånn. Og der har vi 8 og 8. Så vi er omtrent her. Så denne delta r-en, det er altså den som går sånn. Det er delta r-vektor. Og delta r-vektor deler på 4, det blir altså 2,2. Så det er gjennomsnittsfarten i løpet av den tiden, eller fra 0 til 4 sekunder. Så det var snittfart, eller gjennomsnittsfart. Og hvis vi da skal ha momentanfart, så er det det samme som gjennomsnittsfart
over et svært lite tidsintervall. Da må T1 og T2 være nesten like store, at det bare er et ekstremt kort øyeblikk som skiller de to. Så når vi har momentanfart, så vi snakker om V-vektor i et bestemt tidspunkt, så mener vi da delta R-vektor dele på delta T når delta T blir svært liten. Og dette er det samme som den deriverte av R-vektor med hensyn på tiden T. Og det er momentanfart. Så legg merke til at det er en veldig nær sammenheng mellom definisjonen av gjennomsnittsfart her oppe og momentanfart her nede. Det er rett og slett bare at vi sørger for at det tidsrommet vi snakker om er svært, svært lite. Og et eksempel på dette. Dette var altså da momentanfart. Det er at vi har R av T, og da tar jeg samme funksjon som vi startet med her oppe. Det var 2T, og så minus T i annen, pluss 6T. Og hvis vi nå skal finne momentanfarten i 3, for eksempel, at det er vår oppgave, så må vi først derivere, og så sette inn 3 for t i den deriverte. Så løsningen her, det finner vi slik. Først så setter vi v av t er lik r derivert av t. Og da kan vi bare derivere x-funksjonen og denne y-funksjonen hver for seg. Så vi får da 2, minus 2t pluss 6. Så nå har jeg derivert 2t og får 2. Og så har jeg derivert dette uttrykket her. Og da får vi minus 2t pluss 6. Så det er den generelle formelen for momentanfarten. Og hvis vi da skulle finne hva blir momentanfarten ved tiden t lik 3, så må vi sette inn 3 i stedet for t her. Og da får vi jo 2, og så minus 2 ganger 3 pluss 6 er lik 2,0. Og det betyr at farten etter 3 sekunder, den er 2 meter i sekunde i x-retning og 0 meter i sekunde i y-retning. Og det vil jo da si at vi etter 3 sekunder har nådd toppen av denne kurven. Så akkurat på toppen her så har vi at t er lik 3. Og da vil fartsvektoren, hvis jeg tegner den med blått, da vil fartsvektoren, det vil være en vektor bortover slik. Så det er fartsvektoren akkurat når t er lik 3. Og denne fartsvektoren, momentanfarten, den vil alltid være en tangent til kurven, uansett hvilket tidspunkt vi tegner. Og fordi denne x-komponenten av farten er 2, så vil det alltid være 2 bortover. Så om vi tegner farten her sånn, så vil vi da få liksom 2 i x-retningen her. Så overalt så har vi at farten, den er en tangent til bevegelseskurven. Og legg merke til at vi
bruker vanligvis å dele opp farten. Så vi sier at V-vektor, det er en fart i X-retning og en i Y-retning. Og dette kalles da for komponentene av farten i X- og Y-retning. Og denne Vx-vektor, nei, denne Vx, unnskyld, denne komponenten Vx, den er altså lik 2 bestandig. I vårt tilfelle. Mens denne Vy, den vil da variere slik som dette. Altså minus 2t pluss 6. Så vi kan si at Vx, den er 2. Og Vy, den er lik minus 2t pluss 6. Så vi snakker altså om X og Y-komponent til farten. Det eksempelet som vi har tatt her, hvor vi altså starter med at bevegelsen RAT, posisjonsvektor, er gitt på denne formen her, det illustrerer noe vi ofte kommer borti, nemlig et såkalt skråttkast, hvor vi kaster et legeme litt på skrått oppover, og så får det en sånn parabelbue som dette. Og da vil, hvis vi ikke har luftmotstand av noe slag, så vil vi alltid få en sånn førstegrad på x-delen her, og en annen grad på y-komponenten av posisjonen. Og når det gjelder farten, så vil vi da få konstant fart, i dette tilfellet 2 meter i sekundet, i x-retning, og så vil vi få en fart i y-retningen som blir mer og mer negativ. Så dette med skråttkast, det er altså veldig vanlige oppgaver. Og det her, det var da litt om fart i to dimensjoner. Legg merke til at først hadde vi gjennomsnittsfart, og deretter momentanfart. Og dette er en utvidelse i forhold til fysikk 1, for nå har vi en bevegelse både i x-retning og y-retning. Og legg merke til at det diagrammet vi har her, det har ingenting med ST, VT, AT-diagrammer som vi hadde i fysikk 1 å gjøre.